Velkommen til Multikulti Koronakast. Multikulturelt initiativ og ressursnettverk, forkortet MIR, er en organisasjon som jobber hovedsakelig for familier med multikulturell bakgrunn. Det kan se ut som koronapandemien er på vei over i Norge, men det er ting som tyder på at det kommer nye bølger. Flere land har måttet stenge igjen etter at de har åpnet, så det er ikke lett å vite hva som vil skje. Hvilke land du kan reise til uten karantene, kan du følge med på FHI, Folkehelseinstituttet, sine nettsider. I august har det ikke vært lov til å dra bestemte steder i Sverige uten 10 dagers karantene når du kommer tilbake. Karantene betyr at du må gå ut minst mulig, ikke jobbe, eller gå på skole og ikke ta offentlig transport. Mer grundig informasjon finner du på Folkehelseinstituttets nettsider. De vanligste symptomer på covid-19 er i starten halsvondt, forkjølelse og lett hoste. I tillegg til at du føler deg syk og slapp, har hodepine og muskelsmerter. Magesmerter kan også forekomme. 8 av 10 voksne har kun milde symptomer. Barn føler seg enda oftere bare litt syke. Hos noen personer med covid-19 kan symptomene utvikle seg videre i løpet av en ukes tid til hoste, feber og kortpustethet. Og noen svært få kan bli alvorlig syke med behov for behandling i sykehus. Alvorlig covid-19-sykdom er svært sjelden hos barn. Italienske leger har advart mot langtidseffekter av covid-19, selv om du bare har hatt milde symptomer, der mange har rapportert at de i ettertid føler seg utmattet, eller for eksempel får problemer med nyrene. Og man vet ikke om man blir immun etter at man har vært syk, så det er best å være forsiktig. Man blir først trygg når vaksinen kommer. Leger forsker fremdeles på disse langtidseffektene. Så husk å holde avstand og vaske hendene. Nys i albuehulen. Ikke klem eller ta folk unødvendig i hånden. Hvis du er syk, ta kontakt med legen din eller ring informasjonstelefonen på 815 55 015.